Morn, morn. Nå ser jeg at det er den 24. november, og så vet jeg at det er 4 grader i vannet. Hvis dette her er bad nummer 28, så har jeg snart badet i 4 uker. Det føles ikke så lenge, egentlig. Det føles som at jeg nettopp har begynt, men jeg har kanskje begynt å komme inn i en rutine. Da satt jeg over en halvtime nå og spekulert på hva jeg skal snakke om. Og jeg tror ikke det skyldes motstand mot badet, for jeg ville egentlig bare komme i gang i dag. Men jeg satt egentlig bare og så på videoer og prøvde å finne på et eller annet tema. De må gjerne hjelpe meg å komme på noen fine ting jeg kan snakke om. Eller noen ikke fine ting. Ja, skal du ut, katt? Og trives ut om vinteren. Det gjør jeg egentlig her også, da. Oi, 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 her er jeg glatt. Kanskje hatt litt mer vatten, da. Hadde ikke noe vedlikehold på badet i går, da. Så... Nei, men det forklarer seg. Tåler jeg en dag uten vedlikehold. Men jeg skal ha opp i mer i morgen. Eller i kveld, mener jeg. Sånn. Jo, kanskje jeg skal prøve den der pusteøvelsen i dag. Vent litt. Nok vatten til å komme under, i hvert fall. Som sagt, før jeg begynner med noen pusteøvelse i vatten, så må jeg ha en liten sånn disclaimer, da. Ikke gjør det her hjem. Men jeg skal nå prøve å ta 10 dype pust. Og etter det siste 10. pustet, så skal jeg ta et 11. innpust, og så skal jeg... Så skal jeg stramme musklene, skal holde pusten inn, og så skal jeg stramme musklene både i brøstet og lårene og sånn, og så skal jeg se om jeg føler litt mer varme i kulla da. Så vi får se. Da begynner jeg å ta de 10 pustene. Det var 5 rolige pust. Ni nå. Og så nummer 10 nå. Og så tar jeg et dypt innpust og presser. Jeg vet ikke om jeg har kjent noe sterk varme akkurat nå. Jeg er nok litt ute av trening. Noe må man finne på når du sitter her, da. Ai, ai, ai. Nei, jeg trenger sårt å få noen forslag til tema. Ai. Jeg tror det var rundt 2,5 minutter inne i filmen at jeg gikk opp i badet. Så det er bare et halv minutt igjen, cirka. Ai. I hvert fall digg å ha såpass mye is.
Jo, jeg snakket litt om det der i går. Jeg snakket litt om effekten av å ha kaldt vatten. Se for deg, hvis du skulle ta solarium, og så kunne du velge mellom et solarium som var helt vanlig, og så et annet hvor det var 80% mindre kraft i solcellene. Det er jo ikke noe artig det. Du vil jo at det skal være effekt i isbadet også. Så må det være is i det. Begynner jeg selv, kjenner jeg. Men, da er jeg sikkert ferdig med 3 minutter i dag også. Deilig med så mye is. Ai, ai, ai. Inn i varmen, ja. Men det var dagens lille morgenskikk. Så får du følge med på kanalen, og så må du gjerne komme med forslag til tema. Alt av interesse. Så vær det ha en fortsatt fin dag. Ha det bra.